Ja, vi reiser. Ja, da kjører vi oppover fra Brue og oppover mot stasjon. Passerer da renseanlegget og brannstasjon. Ja. Og kommer nå oppover mot retning stasjon tunnelen. Ja. Her er jo alle muligheter til å kjøre. Det er jo mange muligheter. Så ja, vi er jo på da østsida av Flø sentrum. Det blir vel det. Krysse elve og bru og kjattel og datat ut. Ja. Så nå ja, jeg skal jo se jo da skiltet, det står alle navnene, her er da Fotingerovergang og ja. Ja, vi er da er vi vel passer vi Hallingkonsult og en ja, forskjellige firmaer som Flå IT-senter er jo da også her. Ja, vi skal da krysse vegen, så vi kommer opp på den rette sida i forhold til kjøreretning. Her er det da planlagt gang- og sykkelvei. Men ja, den kommer vel ikke enda. Så nå kjører vi da på vegen. Sidevegen. Det er en flott forsommerdag. Ja, og det er forholdsvis godt og varmt. Ikke kjempehett enda, men det kommer til å bli i løpet av dagen. Jeg skal nå litt utover her og se da, om vi julenissen. Neida, julenissen er vel, bor vel for det første ikke her, og er vel ikke akkurat sesongen for han nå. Men det er vel fint å så se på at sommeren har kommet og blomstrer i veikantene og forskjellig. Masse forskjellige blomster. Så vi nå se da. Jeg vet jo aldri hvem man kan risikere å møte på. Det har nå vært mange turer utover her gjennom de årene jeg har bodd her på Flå. Siden jeg da ikke er født og oppvokst her, men har bare bodd her en
Ja, det sju på sjuende året. Det blir vel sju år til høsten. Så det seks og et halvt år da. Vær så. Og jeg har nå hatt denne doningen jeg kjører på da i ja, fire eller fem. Så jeg kunne vel egentlig her først, og så kan vi jo gå her en annen stand etterpå. Det er vel her opp til høyre som vi da får det som kan se ut som, ja, jeg vet jo ikke om det har vært vei der før, for før var det da ikke så mye høgd ut, så men ja, det er vel et eller annet hus oppi her, kanskje uten at jeg vet det, for jeg har ikke vært oppi der. Men jeg vet heller ikke hvordan han kommer seg opp til den veien som vi ser. Nei, det er ikke sikkert å se det heller på filmen da. Men jeg ser det nå når jeg er ute og kjører. Det blir noe. Ja. Så kommer vi jo snart til der som det står Flåsag. Jeg har vel ikke noe informasjon om, ja, det kommer hende det er noe aktivitet her denne saga, men det er vel ikke all verden. Så det er så godt å se, men i hvert fall så skal han se noen markjordbærblomster som da har kommet opp i veikanten. Ja, det er nå et godt tegn på at påståttet sommeren er på gang, virkelig. Sørlinne blomstrer og forskjellig, både hvit og lilla sørlinn. Så er vi da kommet da til første elva. Det er ikke så mye vanngang i elven, disse småelvene nå, som det var bare for et noen uker siden da jeg var ute og filmet. Her kommer vi da, vi har nå fått greie på at dette er da et bygg som kommunen bruker, og så ser vi jo flå bil og traktor. Hilde sitt verste. Og så passerer vi nok elv. Her er det hele også veldig redusert vanngang i forhold til hva det var. Så kommer vi da til Elvemo. Og da
kom vi da til oppkjøringa til domfelt, og det vel domfelt vennlig vel oppi her da, den vassfare naturstid, fjellskogstid og vassfare naturstid, og Flå Østre. Det vel noen som sa til meg at det var her da, oppi her, en eller annen plass som denne nye veien skulle gå, og opp til dette nye hyttefeltet som er, ja, det er noe ganske i startgruppa. Tomter har nå begynt å bli solgt, så det blir tinga på, så det er noe full aktivitet, og man skal jo bygge ut masse. Akkurat hvor langt innover her den du må før du kommer til den avkjøringa, eventuelt, som jeg vil tro at det er avkjøring da, til den nye veien som da foreløpig er en grusvei, men sikkert blir asfaltert etter hvert. Skal vi da passere under jernbanen før vi da kommer til ei ferist som er her. Kommer vi jo oppover en litt tumpete vei. Det er noen småstein som ligger her, men det er jo ikke noe disse med bil vil merke, men jeg i min lille doning merker hver eneste lille stein. Ja, her er det jo da skog. Det er vel det han kan si, egentlig. Det er vel da furuskog og litt granskog og litt bjørk og litt rogn. Ja, og tyttebær og noe blåbærlyng. Og kjører vi da ganske straka vegen oppover. Her er det god stigning, akkurat her vi kjører, jeg kjører nå, så er det god stigning, i hvert fall med denne doningen med bil, så vil du ikke merke det helt sånn i samme utstrekning da. Så kommer du da opp på ei flate. Her har du da litt husbebyggelse på nedsida. Det er vel da, vi er vel egentlig på Heimoen. Jeg kan ikke helt forstå hvordan dette. Ja, den veien går jo videre opp der, ja, men da må du gjennom bom. Det må du. Og det koster nå 60 kroner, så det har nok jeg tenkt å gjøre i hvert fall. Ikke nå i dag. Vi får se på en senere anledning om det er en mulighet å ta seg en tur oppi der igjen. Det var jo der en tur i fjor sommer. Men ja, nå har jo ikke jeg sånn enorm stedsans heller da, så jeg vet ikke helt. Jeg kan ikke helt se på meg hvor vi så denne veien egentlig. Jeg vet det går an å ned, som kommer litt lenger bortover. Ja, jeg skal ikke filme så mye hus for det, men det var nå bare for å få et lite inntrykk av hvordan det da ser ut her også i år. Og ja,
Ja, her ser du da Heimoen. Det blir mest busker som brukes i forbindelse med skoletransport, vil jeg tro nå. Vi er nå på vei, nå kommer vi et stykke bort over her, nå kommer vi straks til denne bommen. Ja. Her er det ikke så godt å komme på med denne skuteren uten å kjøre under bommen og le gjennom bommen da. Jeg kjørte jo under bommen i fjor og fikk meg med mitt livs verste sjokk, holdt jeg på sagt. Nei da, ikke mitt verste sjokk, men jeg ble litt fortumlet da. Jeg fikk denne bommen, den spratt nå da opp. Ja. Skal vi nå reise bort, skal vi se her. Det koster ugyldig billett til straffegebyr, 600 kroner står det. Bom. Ja, det er til Hilde. Hei. Hei. Det er bom her. Og da, vi bruker kort. Sett inn bla bla. Du kan bruke kort, og du kan ha kontanter. Ja, kontanter er jo ikke sagt først lenger, for det har jo nesten ingen. Men det er ikke så du kan vipse den på noen måte. Ja, ja, du kan få den på flere språk i hvert fall. Her går det da en vei gjennom skogen og ned. Den tror jeg kanskje ja, nei, vi kan kjøre hovedveien i dag. Jeg orker ikke den humpete fæle veien der. Det er litt uvørnt å kjøre med denne, med en firehjuling, så er det noe helt annet. Da går det sikkert bra. Ja, her er det vel sikkert mulighet at det kan i fremtiden bli noe flere hus, da. Det er jo utbyggingsmuligheter. Det er fint i hvert fall, stille og rolig, barnevennlig, naturtomt i utgangspunktet, kan jeg tippe på. Og så kan du jo da kjøre på opp og plen og sånt selv. Så det kan jo bli flott her. Og sikkert noen mer tomter her i hvert fall. For den som har lyst til det, jeg har flyttet til Flå, for det er jo en flott plass. Det er små forhold, ja. Du er vel påløpig, så er du vel avhengig av å ha du kan jo ha jobben din, hvis du har en jobb som du kan gjøre via PC, så kan du jo fint bo på Flå, og det er, du kan jo være ansatt en helt annen plass, selvsagt, men kommunen vil jo få inntekter hvis du bor her, og det trenger vi, og det liker vi å få, det er ingen tvil om. Tidligere så ville vi gjerne kanskje ha hatt noen mer arbeidsplasser lokalt også, men og noe kommer jo. Det blir jo bygget ut, skal bygges ut på senteret, og det skal bygges hyttefelt, og det skal bygges forskjellig i tilknytning til det. Det blir jo sannsynligvis litt mer jobber av forskjellige slag, men hvor mye det blir ut av det, og hvor mye som da vil falle inn under de stillingene som allerede er for å kunne, ja,
opprettholde det som det skal jeg ikke si noe om, for det har ikke jeg noe oversikt over. Det får andre ta seg av. Nå skal vi da begynner vi da å nærme oss Elvemo igjen, og ja, det heter vel kanskje Elvemo hele området her. Jeg kjenner ikke de lokale grensene, og heller ikke eierstrukturene, så ja. Hei. Men som man kan se, så er det jo store arealer. Det er åpent. Det er alltid mulighet å gjøre nye ting på igjen. Altså, for, i forhold til sentrum så synes kanskje folk det litt bare langt bort her, da. Noen synes i hvert fall det. Klart har en bil, så, eller han har sykkel for den saks skyld, så det jo ikke veldig lange betta. Nå skal vi da så vidt, nå skal vi se her. Nå skal vi filme skiltet igjen, da, så dette... Så de som interessert i å lokalisere hvor vi hen på filmen, med de som litt lokalkjent, altså har en eller annen form for tilknytning til Flå, eller har har hytte her. Da kunne kjenne seg igjen ganske enkelt, og det har jo litt av, er jo litt av hensikten også, så klart. Vi laget jo ikke dette bare for utlendinger og bygdefolk, nei, og byfolk, men greit å få i seg litt væske. Nå har vi da kjørt et stykke, og nå er vi da på vei tilbake mot i retning av sentrum. Jeg har jo laget så mange filmer om sentrum i Flå den senere tida, så nå tenkte jeg da at jeg har for så vidt laget noen filmer borti her, og jeg, både før og nå, men flommen og sånn. Det er greit å vise også at naturen, ja, det vokser, spirer og gror, og nå er man jo da ferdig med våren, altså. Nå er jeg ut fra nå, må jo være av det. Det var jo harva når jeg var her borti sist, der som det skulle harves, og jeg vet ikke om de har fått sådd, men det kan jo helt godt tenkes at de har det nå, for jo da, de har nok det. Jeg synes det ser ut som det spiller og gror allerede, jeg.
Og det er jo trivelig. Da er vi jo i gang med... Det ser i hvert fall ut som brøytestavene er da, fjernet i hvert fall. Jeg vet ikke hvem som har ansvaret for det borti her, for dette er vel... Dette er vel fylkesvei, så da er det vel fylket da som reiser her og på fylket. Mens, mens på andre siden nedover der jeg bor, så er det da sånne ting et kommunalt ansvar, for det er kommunal vei. Ja, vi passer det nå Hildegardene, og det her ser den ut som det sådd i hvert fall. Så, ja, det det. Der kom det opp av tå. Så, det noe... en flott gard, dette er det her. Ja. Den nedre hilde vi passer nå, den der røde som her. Og så det vel da øvre og vestre og søndre og ja. Ja, så det var en koselig tur da tilbake at nå er vi straks tilbake til stasjon. Og da har vi vel vist det samme området som vi har vist før, men da på ei mer nærmere sommertid. Ser vi nå det privathuset som jeg synes er det fineste på Flå. I hvert fall uttatt, nå har ikke jeg vært inne der, så jeg vet ikke hvordan jeg ser ut inne, men det er nå et tømmerhus. Skal ikke si noe mer om det. Så passer vi da garn til ja dette er også en av hindregarnene da klart, men flotte greier. Det godt likeholdt og flott garn i hvert fall. Ikke så mye. Ja, jeg vet, skal jo ikke si noe om hvor mye jord det til, men det er nå et flott hus. Mye jobb lagt i det. Det er noe svære hus. Alvorlig til hus, rett og slett. Jo, to etasjes hus, det jo ikke... Ja, det var vel sånn han bygde før, da. Ikke sånn han bygger nå, lenger. Det jo ingen som har råd til. Og her... jeg vet ikke om det barnehagen som er ute og går, eller om det førskolen, ja. Førskolen. Men nå skal nå vi... stoppe her, og så skal vi avslutte dette opptaket. Nå skal vi passe rungene, og da
passer ikke disse filmene noe mer.